Kjære Kristi menighet, nåde være med deg, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Amen. Dette hellige evangeliet for bots- og bededag, det står skrevet hos evangelisten Lukas i det 18. kapitlet, fra det 9. til det 14. vers. Jesus fortalte også denne lignelsen til noen som stolte på seg selv at de var rettferdige, og foraktet de andre. To menn gikk opp til tempelet for å be. Den ene var en fariseer, og den andre var en toller. Fariseeren sto for seg selv og ba slik: «Gud, jeg takker deg fordi jeg ikke er som andre mennesker, røvere, urettferdige, horkarer eller som denne tolleren. Jeg faster to ganger i uken og gir tiende av alt jeg tjener.» Men tolleren sto langt borte. Han ville ikke engang løfte øynene mot himmelen, men slo seg for sitt bryst og sa: «Gud, vær meg synder nådig.» Jeg sier dere, denne gikk rettferdiggjort hjem til sitt hus, ikke den andre. For hver den som opphøyer seg selv skal fornedres, men den som fornedrer seg selv skal opphøyes. Slik lyder det hellige evangeliet. La oss be. Hellige Far, dette var ordet ditt til oss. Hellige oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Det var en gang en amerikansk biskop som hadde vært hos legen til den årlige legesjekken. Her var alt i orden. Everything was just fine, som han sa. Men så er det sånn, som det ofte er når vi mannfolk er hos legen, at han rett før han skal gå, kommer på det egentlige problemet. «Du, før jeg går, jeg tror det er noe galt med kona mi. Jeg er faktisk ganske sikker. Jeg tror hun har begynt å miste hørselen. Men jeg klarer ikke å få henne med på at det er sant.» Legen svarer: «Vel, når du kommer hjem nå, og når du kommer inn døra, og hvis du står på kjøkkenet, så skal du rope litt forsiktig: Kjære, hva er det til middag? Om hun ikke svarer, så skal du halvere avstanden, og så skal du gjøre det samme: Kjære, hva er det til middag? Om hun ikke responderer da heller, så skal du stille deg rett bak kona di og spørre igjen: Kjære, hva er det til middag? Da vil du skjønne hvor dårlig det eventuelt står til, så kan vi snakkes etterpå.» Og biskopen, han kommer hjem, og der, perfekt, kona står på kjøkkenet og lager middag. Så han prøver dette forsøket: «Du, kjære, hva er det til middag?» Helt stille. Han halverer avstanden. «Kjære, hva er det til middag?» Fortsatt helt stille. Og så stiller han seg rett bak henne og så spør han: «Kjære, hva er det til middag?» «For tredje gang kylling.» Roper kona og snur seg mot biskop. Ofte er det sånn, er det ikke det? Det er ikke meg det er noe galt med. Det må være den andre. Eller i alle fall noen andre. «Det er ikke meg, det er deg. Det var ikke meg, men kvinnen som du ga meg til å være hos meg. Hun ga meg av treet, og jeg åt», sa Adam da han ble avslørt av Gud i syndefallet. Det er gammelt nytt dette at det ikke feiler meg noe. Det må være noen andre. Jesus, han sier i evangeliene: «Det er ikke de friske som trenger lege, men de som har ondt.»
Dagens evangelium og denne dagen bots- og bededag, de handler på mange måter om å erkjenne det veldig få av oss, i alle fall blant mannfolk, kanskje vil erkjenne. Nemlig at vi trenger å gå til legen, og at der trenger vi å være ærlige og sanne. Jesus han forteller oss i dag en lignelse om to menn som er kommet til tempelet for å be. Den første mannen han er fariseer, en vel ansett gruppe på Jesu tid, og han lister opp i sin bønn alt han gjør som er godt. Gud, jeg takker deg fordi jeg ikke er som andre mennesker, røvere, urettferdige horkarer, eller som denne tolleren. Jeg faster to ganger i uken og gir tiende av alt jeg tjener. Han har livet sitt på stell. Han er from, og han gjør i grunn mer enn det Guds lov krever av han. For det var ikke noe krav om at han måtte faste, og krav om tiende gjaldt avling og vekst, ikke hele inntekten. Fariseeren, han står i det ytre, fram som et godt eksempel til etterfølgelse. Men så er det noe som skurrer allikevel. For hvor er fokuset til denne mannen, til fariseeren? Jeg takker deg fordi jeg ikke er som andre mennesker. Jeg faster to ganger i uken og gir tiende av alt jeg tjener. Jeg og jeg. Hans fokus er på seg selv. Ja, han takker til og med for at han ikke er som andre. Han roser seg selv og alt det han selv får til i egen kraft. Han trenger ikke Gud. Han får det til selv. Jeg og atter jeg. Han er det Luther kaller for incurvatus in se. Det husker du, Andreas, hva betyr. Innkrøkt i seg selv. Han ser bare seg og sitt. Han ser ikke Gud, han ser ikke andre mennesker. Og i den grad han ser andre mennesker, så ser han ned på dem. De er ikke som han. De har ikke fått det til. Om det finnes problem, så ligger det hos den andre. Han er rettferdig og går frimodig med nasen i været, samtidig som han bare ser inn i sin egen navel. Den andre mannen, som her blir stilt fram som fariseeren sin motsetning, han er toller. En toller var ikke særlig ansett på Jesu tid. Han arbeidet jo for okkupasjonsmakten, og var i grunnen som en quisling å rekne. Han hadde ikke mye å stille opp med der i tempelet, og var ikke noe direkte godt eksempel til etterfølgelse i det ytre. Men som kjent, skinnet kan bedra. I motsetning til fariseeren så står tolleren litt bortgjemt når han kommer til tempelet for å be. Han står med bøyd hoved, og han slår seg for brystet. Dette er et helt konkret tegn for djup smerte og sorg. Og fokuset er ikke på hva han har utrettet i livet, nei, langt ifra. Tolleren han ber en enkel bønn. Gud, vær meg synder nådig. En enkel bønn på fem ord. Et ord til hver finger på hånda di. En enkel bønn. Men av og til så er det sant som Rema 1000 sier at det enkle ofte er det beste. For denne enkle bønna, Gud, vær meg synder nådig, det er en bønn som Gud alltid vil svare på. En bønn som Gud alltid vil svare bekreftende på. Ja, mitt kjære barn. Jeg vil være deg nådig. Og denne tolleren, han går rettferdig hjem. Og det gjør ikke fariseeren. Tolleren, han kommer til Gud slik som han er. Som en synder. Som en som ikke får det til. Han taler sant om livet sitt. I lys av Guds ord, i lys av Guds hellige lov, så kommer han til kort.
og slik sett står han på linjer med alle mennesker. Som Paulus skriver til romerne, for der er ingen forskjell, alle har syndet og mangler Guds herlighet. Og tolleren, han gjør ikke som fariseeren. Han gjør ikke forskjell på seg og andre. Nei, han erkjenner hva han er. Gud, vær meg synder nådig. Og da er det underet kan skje. Jesus han sier til slutt i dagens evangelium, «Vær den som opphøyer seg selv skal fornedres, men den som fornedrer seg selv skal opphøyes.» Dette handler ikke om å se ned på seg selv, eller om vi ikke skal stole på oss selv på det menneskelige og horisontale planen. Men i møte med Gud går det galt, og vi opphøyer oss selv. Om selvrettferdigheten får rom, den er trua og kjærlighetens verste fiende. Vi skal ikke tenke mindre om oss selv, men mindre på oss selv, var det en som sa. Og den som i møte med Gud fornedrer seg selv, han taler sant om sitt liv. Han sanner syndene og kommer til Jesus med dem. Og det mennesket har et levende håp over sitt liv. For det mennesket gir Gud rett. Og da kan nåden få gjøre sitt under. Og komme med legedom og fred, nytt håp og nytt liv. Som Jakob skriver i sitt brev, «Ydmyk dere for Herren, så skal han opphøye dere.» Det er et løfte fra Gud. For Gud forvandler det som ser smått ut i våre øyne til noe stort, noe ufattelig stort. Det ser vi gang på gang, både i Bibelen og i naturen. Jesus opphøyer deg som andre ser ned på, og i naturen blir det minste frø til det største tre med de deiligste frukter. Det er når vi gir Gud rett at dette kan skje. Det var det som skjedde med den bortkomne sønnen i lignelsen Jesus forteller oss i Lukas 15. Når han kom til seg selv og erkjente hva han hadde gjort, når han angrer og reiser tilbake til far sin for å bekjenne sin synd, og for å be om å bli tjener i alle fall. Men faren vil ikke ha noen tjener. Han vil ha barnet sitt tilbake. Og han står og speider og lengter etter sønnen. Når han endelig kommer tilbake, er det så han nesten ikke vil høre syndsbekjennelsen ferdig, før han steller i stand til fest. Og slik en far er det vi har i Gud, vår himmelske far. Slik som jeg var, jeg fikk slippe den byrda jeg bar. Døra var åpnet for synderen store. Ja, det var nok det som frelseren gjorde. Barn fikk jeg være, og Gud var min far, slik som jeg var. Sånn skal vi synge nå etter talen. Og det er sterkt, og det er sant. Og i siste verset blir det enda sterkere, slik som jeg er. Gud vil ikke ha glansbildene våre. Han vil ha ekte vare, råvare. Det livet som ikke får til livet. Det mennesket som ikke har alt på stell. Det er deg og meg Gud vil ha. Det er oss han vil ha fattig. Det er oss han vil ha med til himmelen. Det er bryllupsfesten hos lammet, hvor gjøkalven er slaktet for deg og for meg. Slik som jeg var og slik som jeg er, får jeg komme til Jesus. Det er ikke bots- og bedringsdag i dag. Det er bots- og bededag. Gud krever ikke at du har alt på stell og at du har bedret deg sånn og sånn for at han skal ta imot deg. Nei, han krever bare dette. At du kommer til han med ditt liv. At du taler sant om ditt liv. Og at du som tolleren kommer med tomme hender og ber de enkle bønn. Gud, vær meg synder nådig. Og på den bønnen vil Gud alltid svare. Ja, jeg vil være deg nådig, mitt kjære barn. Jeg vil velsigne deg og bevare deg.
Jeg vil la mitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Jeg vil løfte mitt åsyn på deg og gi deg fred. Og nå skal vi fryde oss og være glad. For du var død, men er blitt levende. Du var tapt, men er nå blitt funnet. Kom, for alt er gjort ferdig. Og til det kan vi ikke annet enn å si takk. Og ære være Faderen, og Sønnen og Den hellige ånd, som var, er og være skal, en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen.